I denne minileksjonen så skal vi lage en struktur som går fra prosjektets gevinster og ned til prosjektets leveranser. Ja, ikke nok med det, vi skal lage to strukturer. En første struktur som vi tar helt fra de strategiske målene og ned til en portefølje av prosjekter. Hvor da prosjektene blir de kjøretøyene som skal gjennomføre bedriftens strategiske plan. Og deretter så skal vi ta ett av prosjektene i denne porteføljen og bryte ned det, lage en struktur for det, fra prosjektets formål eller hva som er knyttet til gevinstene og ned til prosjektets leveranser. Og da snakker vi også om leveranseomfanget i et prosjekt. Dere som er kjent med PL1, prosjektledelse 1 i BI, kjenner godt til denne boka her, som målrettet prosjektstyring. Den har noe som heter formålstrukturer. Og det vi skal snakke om er nær knyttet til formålstrukturene. Mens formålstrukturene i denne boka er hierarkiske, så som vi skal se, så behøver ikke formålstrukturene eller strukturene i denne systematikken her være hierarkiske. Vi har flere frihetsgrader, og det kan være en stor fordel. Systematikken, det som jeg bruker her, det er utviklet fra noe som heter Ambition Group, et norsk firma, som senere har gått internasjonalt og kaller seg nå Value Miner. I en slik struktur så har vi fire nivåer. Øverst har vi de overliggende målene. Så har vi mer spesifikke krav. Så går vi ned på konseptuelle løsninger til hvordan vi skal møte disse overliggende kravene. Og til slutt så går vi ned på leveransene. Men er vi i en situasjon hvor vi bryter ned fra strategiske mål, så har vi leveransene i form av prosjekter nederst. Har vi et prosjekt som vi jobber med, så har vi effektmål, formål, gevinster og så videre, forretningsmessige mål øverst, og så går det ned til mer forretningsmessige krav til det systemet som prosjektet skal levere, hva det nå kan være. Og der setter vi en slags strek, for da er de to øverste nivåene, de tilhører den strategiske ledelsen, eller prosjekteieren, for å gjøre det litt mer enkelt mot ett prosjekt. Og så har vi de to nederste nivåene, som er de som prosjektlederen skal jobbe med, sammen med sin gruppe, for å komme fram til hvilke konseptuelle løsninger har vi til å svare på de systemkravene som prosjekteier har gitt oss, og hvilke leveranser vil så kunne svare på de konseptuelle løsningene som vi har kommet fram til. Og til slutt så kan man da se om det hele henger på greip eller ikke, og ofte så ser man at krav høyt oppe er ikke reflektert i leveranser lenger nede, eller det kan være at det har kommet på leveranser som ikke har noe korrespondanse oppover i systemet. Så det er en veldig avslørende teknikk. Da skal vi begynne med en struktur der vi arbeider oss ned fra strategiske mål til prosjekter. Øverst oppe i denne strukturen nå, så har vi satt våre tre øverste strategiske mål, begeistrede kunder, lykkelige ansatte og fornøyde eiere. På nivå under kan vi se hvordan vi vil svare på de overliggende strategiske målene med disse mer strategiske, konkrete kravene. Og når det gjelder begeistrede kunder her oppe, så har vi i hvert fall kort leveringstid og god support, som vi ser som viktige strategiske krav. Og vi ser også at vi kan trekke en kobling direkte herfra, fra begeistrede kunder til kort leveringstid, og fra begeistrede kunder til god support. Og for å svare på lykkelige ansatte, setter vi opp god lønn, høy trivsel og ansattes empowerment. Og vi har en kobling direkte ned fra lykkelige ansatte til hver av de tre. Og for å få fornøyde eiere, så setter vi opp høy return of sales og trekker en kobling ned dit. Så beveger vi oss ned ytterligere et nivå, ned til de mer konseptuelle strategiske løsningene, der vi konkretiserer ytterligere, og for å få til kort leveringstid, så setter vi opp varianter sist i produksjonsprosessen.
Og dette med god support, det kobler vi til å yte bedre service og til rask responstid. En måte å få til god lønn på er bonus, så vi legger inn den. Høy trivsel kan vi få ved kompetanseheving, og ansattes empowerment, det får vi ved flat organisasjonsstruktur, sier vi. Vi kobler sammen på denne måten, trivsel mot kompetanseheving, ansattes empowerment mot flat organisasjonsstruktur. Men vi kan også tenke oss at god support har en kobling ned til kompetanseheving. Og så har vi dette med det rent økonomiske, fornøyde eiere, høy return of sales, som vi får ved lave direkte kostnader og lave indirekte kostnader, men vi kan også se at høy return of sales, det kan knyttes til den flate organisasjonsstrukturen. Og da kommer vi ned til nederste nivå i strukturen, som er deliverables, og i en strategisk plan så blir deliverables, det blir prosjektene våre. I dette tilfellet så har vi satt opp prosjektopplæring, prosjektproduktplattform, prosjekt BPR, altså Business Process Reengineering, prosjekt meningsløst, prosjekt kostreduksjon, prosjekt høy tilstedeværelse og prosjekt just for fun. Og da får vi håpe at vi klarer å koble disse på en god måte nedover. Dette med å yte bedre service er koblet til prosjektopplæring. Varianter sist i produksjonsprosess, det er koblet til prosjektproduktplattform. Flat organisasjon, den er koblet til prosjekt BPR. Lave direkte kostnader, det er knyttet til prosjektproduktplattform og prosjektkostreduksjon. Og lave indirekte kostnader er også knyttet til prosjektkostreduksjon, men også knyttet til prosjekt høyt tilstedeværelse, som er det vi skal gå videre med senere. Og da ser vi at vi har fått to prosjekter her som ikke har noe kobling oppover, nemlig prosjekt meningsløst og prosjekt just for fun, som da neppe hører hjemme i en god prosjektportefølje. Rask responstid, ser vi, det har ikke fått noe respons i noe tiltak eller prosjekt, og det samme med bonus. Det betyr jo selvfølgelig ikke at disse ikke på en eller annen måte kan gjennomføres på en annen og enklere tiltaksmåte, slik at de kanskje ikke kommer med i strukturen. I så fall burde de ha vært rett og slett ført et hakk videre nedover til deliverables, og så hadde vi beholdt begrepet bonus her nede, kunne vi da ha gjort. Slik at bonus rett og slett går ned til bonus, og så er det så enkelt at vi kan innføre det uten videre. La oss koble også en direkte relationship fra lave direkte kostnader ned til prosjekt høy tilstedeværelse, og det er nettopp det prosjektet høy tilstedeværelse som vi skal lage en egen struktur for. Og la oss da se på den kjeden som bringer oss fra toppen og ned til prosjekt høy tilstedeværelse. Det er denne. Starter oppe med fornøyde eiere som ønsker seg høy return on sales, som vi får ved lave direkte kostnader, lave indirekte kostnader, og som igjen er den ene som er koblet ned til prosjekt høy tilstedeværelse. Men kanskje reflekterer det at det er kun grenen fornøyde eiere som fører ned til prosjekt høy tilstedeværelse, at vi kanskje har et litt for snevert syn på dette her. Dette har jo noe med ansattes trivsel å gjøre også, så la oss se på hele treet igjen. You full chain. Og vi kan vel sannsynliggjøre at dette kompetansehevingskonseptet vårt også vil kunne medføre høy tilstedeværelse hvis vi gjør det på en bedre måte. Og når vi da ser på subchainen, så ser vi at vi nå har koblinger fra begeistrede kunder og lykkelige ansatte og fornøyde eiere. Alle tre er koblet ned til prosjekt høy tilstedeværelse, som nå blir et superviktig prosjekt for organisasjonen. La oss da se på prosjekt høyere tilstedeværelse, og i det prosjektet så plasserer vi helt på toppen som et forretningsmessig hovedmål
høyere tilstedeværelse. Og når vi har satt høyere tilstedeværelse på toppen her, så går vi ned til nivået under, som her er kalt challenge, men som vi mer kan se på her som de forretningsmessige overliggende krav til systemet. Når vi er i de to øverste nivåene her, så er vi på oppdragsgivers eller prosjekteiers ansvarsområde, og det er også prosjekteier som bør begynne på denne spesifikasjonsstrukturen ved å klargjøre hva som er i overliggende forretningsmessige mål, og hvordan de er knyttet til systemkravene. Og da har vi tydeliggjort her ved å kreve at dette systemet, det skal ha noe som gir oss mindre sykefravær, mindre skulk og økt våkenhet på jobb, og det er de tre som da vil bidra til høyere tilstedeværelse, slik at vi kobler disse tre ned fra høyere tilstedeværelse. Og da har prosjekteier gjort sin del av jobben, og det blir da prosjektleder og prosjektgruppa, prosjektmedarbeidere som skal gå ned på de konseptuelle løsninger og hvilke leveranser dette systemet da skal ha. Og da har prosjektgruppen kommet opp med følgende konseptuelle løsninger til å svare på disse overliggende systemkravene, og det er bedre immunforsvar, mindre frysing på jobb og registrering av fravær. Og de kan kobles sammen til de overliggende på følgende måte. Og her ser vi da at vi har ingen hierarkisk struktur, for mindre sykefravær og mindre skulk kan begge knyttes ned til mindre frysing på jobb. La oss så se på hvilke leveranser vi kan skape for å møte disse konseptuelle løsningene som vi har her oppe. Da har vi kommet ned til 7 leveranser. Anbefaling om solhatt, influensavaksinering, tykke sokker for alle, fancy bobledress, fancy belte med logo, system X og ny sint bedriftslege. La oss koble disse oppover til de tre konseptuelle løsningene på nivå 3. Og da ser vi at vi har fått koblet bedre immunforsvar til anbefaling om solhatt, og influensavaksinering, og mindre frysing på jobb, det er koblet til tykke sokker for alle og fancy bobledress, og registrering av fravær er knyttet til system X, mens fancy belte med logo ikke har noen kobling oppover i det hele tatt, så det kan være noe som er kommet inn mer som et innfall, og ny sint bedriftslege er heller ikke noe som vi kan forsvare med hverken konseptuelle løsninger eller oppover mot systemkravene. Og da har vi altså prosjektets 7 konkrete leveranser her nede, men vi kan da stille spørsmål ved en ny sint bedriftslege og fancy belte med logo, som ikke ser ut til å ha noe tilhørighet oppover i systemet. Og vi kan også identifisere at økt våkenhet på jobb, som var et forretningsmessig overliggende systemkrav, har ikke fått noe svar lenger nedover. Så vi har ingen fullstendig struktur her. Kan tenkes at vi får en litt kreativ idé her når vi har registrering av fravær eller registrering av nærvær, så kan jo det kanskje gjøres med et fancy belte med logo og GPS som identifiserer hvor vi er hen, slik at dette kan bli kanskje en del av system X, slik at vi kan lage et relationship bort til den slik, og at vi da faktisk har et svar på noe som kan gjøre system X litt mer attraktivt. Og hvis vi da fjerner ny sint bedriftslege, så har vi en struktur som synliggjør prosjektets leveranseomfang, som er disse leveransene i nederste område. Og samtidig ser vi at vi ikke har klart å finne noe svar på hvordan vi skal oppnå økt våkenhet på jobb, hverken konseptuelt eller leveransemessig. Ja, da håper jeg dere har fått litt innsikt i denne metodikken, som handler om å definere prosjektets leveranser. Og la meg da avslutningsvis også si at i et prosjekt så har vi et tosidig omfang. På den ene siden så har vi
arbeidsomfanget, det alle de aktivitetene som vi må gjøre. På den andre side så har vi leveranseomfanget, som det som vi skal levere i prosjekter. Og selvfølgelig må det jo være slik at det beste om vi leverer mest mulig med minst mulig innsats. Dessverre så det slik i prosjektverdenen at man fokuserer for mye på aktiviteter i forhold til den fokusen som man har på leveransene, og da ender vi med dårlige prosjekter som leverer lite med mye arbeid.